Ok, vi fikk en litt tøff start, men hvis vi tar oss sammen og følger den nye planen, er jeg sikker på at alt går bra. Så, for å oppsummere, jeg går med å dra på sykehuset og drar plastisk kirurgi, sånn at vi ser ut som Allen og Bobert, de smarteste guttene på skolen. I mellomtiden later pappa som han er, mistek opp nesa. Fish and chips! Og så får vi Allen og Boberts foreldre til å betale til en oppfunnet britisk skole som heter noe skikkelig engelsk, som for eksempel Skottland! Og da blir vi kvitt gjeld, og vi kan begynne på skolen igjen samtidig. Oh, perfekt og enkelt. Hva kunne gått galt? Kom igjen, Larry. Bare slipp meg inn. Jeg er helt sikker på at vi kan snakke om det her. Nei, hver eneste gang jeg bare ser på Watterson, så skjer det noe galt. Ok, jeg tar det tilbake. Det virker som det bare holder å snakke med Watterson. Men synes du ikke du overreagerer litt når du saksøker oss for å ha gjentatte ganger plaget for loven din? Hver gang dere ødelegger for meg, så må jeg betale skadene med min egen lønn. Hvorfor trodde dere at jeg hadde så mange jobber? Det har jeg ikke tenkt på før. Nå er jeg lei av oppførselen din, unge mann. Nå kommer jeg inn, og vi skal ta hverandre i hånden og bli enige som voksne mennesker. Mamma, du kan ikke gjøre det. Jo, det kan jeg. Nei, jeg mener at du ikke kan gjøre det fordi du er på prøveløslatelse. Så, det man bør gjøre når man kommer i fengsel, er å slå den største fyren, sånn at ingen... Au! Han sa slå den største, ikke den feiteste. Unnskyld. Nå gjør det vondt her. Åh, her. Åh, takk og pris. Moren deres her er for å betale oss ut på kausjon. Ikke denne gangen. Hva? Har dere blitt arrestert også? Bare slapp av. Vent litt, så kommer det en eller annen rar vending som får oss ut av fengselet. Og den kommer akkurat nå. Watterson, dere kan gå. Yes! Litt lenger bak i cella, for det kommer flere, og dere skal ut sist. Hvor er den lykkelige slutten? Dette er slutten, dere. Alt er helt ferdig. Nei! Hva? Jeg sa nei! Det slutter ikke sånn, ikke så lenge jeg er her! De synes vi har gått for langt, men jeg synes ikke vi har gått langt nok. Vi rømmer vekk herfra. Hei, du! Faren min sier at hvis bikkja hans hadde vært like stygg som deg, hadde han barbert rumpa hans og lært han å gå baklengs. Pappa! Åh, tusen, tusen takk. Dette er for å få oss ut herfra. Og denne er for å slå mannen min. Ok, hva nå? Jeg tror Gumball var inne på noe. Helt til nå har alle de dårlige gjerningene bare blitt verre og verre helt til de har gått over av seg selv. Det er bare én ting å gjøre. Alle tar ett problem, går hver for seg og gjør problemene mer problematisk enn et sånt problem egentlig bør være. Hæ? Bare gjør det dere gjør best. Gjør ting verre. Det står her at herr Liten sauser til oss for å ha gitt han klaustrofobi. Den gang vi låste han inn i skapet hans. Jeg beklager, men jeg ser ikke noen overraskelse i den konvolutten. Jeg beklager deg, Liten. Jeg beklager. Tror du vi har gjort det ille nok nå? Sånn, nå går vi og sender han til det minste landet i verden.